Jordbruksoppgjøret i 1996 endte med brudd og påfølgende leveransestopp. Tilbudet fra staten innebar en reduksjon i priser og overføringer på til sammen 300 millioner kroner og en videreføring av statens arbeid med å redusere matvarepriser og overføringer. Tilbudet har en klar distriktsprofil, og det er lagt inn flere tiltak som vil bidra til å bedre lønnsomheten i jordbruket på lengre sikt, hevde statens daværende forhandlingsleder Per Harald Grue. Bønder stilte opp for å blokkere utkjøring av blant annet kjøtt og melkeprodukter til butikkene, men for noen grupper ble det gitt dispensasjon. Leder i Buskerud Bonde- og Småbrukarlag kan berolige de svakeste gruppene. Det finnes noen smutthull, og det er kort og greit at hvis du er på en institusjon eller går på skole og så videre, så er det dispensasjon å få, men utover det så er det stopp. Den har jo begynt å ramme allerede, har vi forstått. Ja da, den har begynt å gi seg utslag i forskjellige forretninger, og meldingen jeg fikk i stad var at det var tomt i mange forretninger allerede for både melk og fløte og så videre. Er vill hamstring noe dere har forutsett her? Vi har vel egentlig forutsett det, og det er klart at det vil bli en konsekvens av en sånn aksjon. Moen og de andre hevder at regjeringen ikke følger Stortingets forutsetninger. Lønnsnivået i landbruket sakker akterut i stadig større grad enn forutsatt. Landbruksministeren har imidlertid alltid hevdet at omleggingene i norsk landbruk er udramatiske. Nei, langt ifra. Landbruksministeren vil at minst 150 melkeprodusenter i Buskerud skal kutte ut. Landbruksministeren vil ha svære korngårder på 1000 mål og oppover, og så videre. Bort med de små, bort med de 50-målsbruka, bort med 7-8-kyrsbruka, og så videre. De legger opp til en helt annen politikk som favoriserer de store bruka, og vi vil få igjen en liten gruppe som får lov til å produsere mat på landbruksministerens betingelser. Du er ikke redd for at publikum rundt i både Eikerbygden og Drammensregionen for øvrig nå vil få en sånn slags hets mot dere? Nei, det er jeg ikke tvert imot, så er jeg helt sikker på at de forstår det. De forstår i hvert fall når andre grupper går til aksjoner. Og jeg er helt sikker på at vi har store deler av den norske befolkningen med oss. Til venstre på bildet ser vi hvordan det var i Buskerud i 1996. Vi hadde nesten 4000 aktive bønder, hvorav nesten halvparten hadde husdyr. Til høyre på bildet ser vi hvordan det er i dag, 20 år etter. Dramatisk nedgang over hele linja. 1500 bruk er lagt ned, 500 melkeprodusenter er borte, og mange gode produsentmiljøer har gått tapt. Og hvor ble det av den gode lønnsomheten vi ble lovt? Og hvor vil vi i dag? Norsk Bonde- og Småbrukarlag har dratt i gang aksjon Ny landbrukspolitikk. Målet handler først og fremst om bedre matsikkerhet, bedre økonomi på norske gårdbrukere og mer matproduksjon på norsk jord. Kursen i landbruket må endres. Det er nå det gjelder.